Det var glatt. Bigger den. Hvor da? Stian! Hæ? Hjertepått! Ja, hva skuter du deg med da? Har du ikke kamerasky, du? Ja, nei. Hvordan er det å kjøre nå? Nei, jeg har ikke kjørt på den noen gang, ja. Ja, du har noe prøvd. Det har vært noe. Det gikk galt, skjønte jeg. Ja. Hva skjedde? Reita halve bana på... Gjør du? Det er ikke noe særlig likt. Da blir det stopp. Du har hatt risten litt. Men nå prøver vi igjen. Ja, det blir bra. Det er bra. Lykke til! Er det matpause? Ja. Det er viktig å få til seg litt mat. Ja. Hvordan er det å kjøre på låsene? Jævlig bra. Er bra? Ja. Nei, det er riktig. Toppers! Det var bare en liten gløtt, for her er vi så genert det. Hvordan er det å kjøre på låsene? Det er fint det. Det går bra også? Ja. Fungerer smertefritt? Nei, du har litt rull med turbodrykket. Det skal være litt rull, men det ser da ut som det fungerer bra. Lader litt for mye. Kjører for... Lader for mye, ja. Det er hennes her ei problem, det. Ikke mange måler. Ja, ja. Nei, men det går da fort ut på her. N'importe qui, c'est pour toi, je t'ai dit n'importe quoi.